Ok, folkens. Velkommen til en helt ny episode. Det er en ny serie. Tenkte vi skulle kjøre med litt indie på kanalen. Og da er det da altså Inside jeg skal prøve med på. Så, vi prøver. Vi kjører igjen. Og her kommer en liten kar. Hvordan styrer vi dette her da? Jeg har aldri spilt dette her før, så jeg aner ikke. Så det var for ikke sånn. Ok, det er piler. Han hopper sånn. Ok, det er pirklassene. Da vet vi det. Da er det greit. Nå er det jo sånn at Level Up, de har jo anmeldt dette spillet her tidligere. Og det viser seg sånn at man er alltid i fare her. Det er alltid en fare, så vi beveger oss. Foreløpig utrolig pent laget. Det skal være veldig mørkt spill dette her. Veldig mørkt spill. Så vi får se hvordan det blir. Så hvis jeg hopper over her, opp, sånn, der ja. Herregud. Så hopper vi ned. Sånn. Bare hopper litt sånn for moro skyld. Og så, skal vi se. Oi. Her hadde vi en bom. Aha. Smidig den fyren her. Noe sier meg at jeg ikke burde blitt sett av de folkene her. Ok. Så. Ok, vi får prøve å bevege oss. For det skal vise oss sånn at man kan jo dø til spillet her også. Men jeg aner ikke helt hvordan. Altså, det skal være fare å bli oppdaget oss og drepe det der. Og man skal visst kunne dø på en ganske så brutal måte. Så vi får se. Og der var det folk ut. Det er ingen her. Det er absolutt ingen her. Gå vekk. Gå bort. Ok, vi prøver å snikke oss unna litt nå. Da har vi kjøleskap. Har jeg noe bruk for det kjøleskapet? Ok. Hva er det sånn? Kan jeg... Er det noe her jeg kan gjøre, eller? Ja, jeg aner ikke. Da skal vi se. Vi må, altså. Hva faen skal jeg gjøre for? Ok. Det må være en grunn til deg i kjøleskapet. Men liksom... What? Men jeg går over her faktisk. Vil jeg tro. Beklager, jeg har en sånn grogge stemme i dag og veldig... Jeg prater ikke så mye akkurat nå. Men jeg er rett og slett veldig sliten. Jeg kom hjem fra ferie i dag. Og så hadde jeg bursdagsfeiring på lørdag. Så, og i dag er det søndag. Så jeg er litt sånn småsliten, for å si det sånn. Prøver å gå litt tilbake inn her. Om, jeg vet ikke om det gir meg noe som helst. Det ga meg ingenting. Er det et eller annet jeg gjør feil her, eller? Dette var interessant. Kan man klatre opp på kjøleskapet, du? La oss se. Hvis vi tar den derfra, nå. Nei. Fordi det ser som om hodet klatrer litt sånn der. La oss se. Come on. Sånn som der. Jeg vet ikke om det ligger noe i det, men...
Er det sånn, hva er greia? Hva må jeg gjøre nå? Ok, vi sjekker om det er på settings, og så ser vi om det er noen andre funksjoner som jeg ikke har tenkt over. Så ser jeg up, down, left, right, grab. Den er interessant. Control, right control. Ok, så det er vel right control. Det er den her da. Jump up. Ja, det er greit. Ok, right control. Da tror jeg kanskje vi nærmer oss noe. Så vi sier sånn. Så hopp. Så tar vi tak. Aha! Nå skjønner jeg. Sånn! Da er vi i game, endelig. Og så går vi opp der, og så klatrer vi over, og så hopper vi ned her. Der har vi en bikkje. Den bikkja så ikke meg. Bare vær helt stille. Helt stille. Nå gikk det, ok, bikkja er ikke lenger oppmerksom. Ok, vi prøver. Bare beveg deg fort. Sånn. Løp, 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 løp. Å, faen. Se, dette, ok, dette her er ikke kult. Come on. Hva gjør jeg før jeg kommer videre derfra, liksom? Må jeg hoppe først, da? Hopp, og så ta tak. Det funker ikke. Må jeg dytte et eller annet igjen, eller? Jeg sitter jo fast der som vilde faen. Ok, kom an. What to do? Ok, han kan dytte den, men hva med å dytte den tilbake? Kan han det? Han kunne grappe med den. Var det ikke sånn det var? Så tar han den sånn. Der ja! Sånn. Da detter den. Det er kult dette her, altså. Det er sånne fine passes i det spillet. Vi hopper opp, sånn, og så har vi opp der. Han får tak. Selvfølgelig får han tak. Og så bare skriver vi ned. Sånn. Si at han ikke treffer meg nå. Men, pa, ok, vi må være litt raske. Bare løp! Herregud, den bikkja tok meg nesten. Jesus! Ok, det her var gøy. Det her var faktisk et bra spill, faktisk. Foreløpig. Vi hopper ned og fortsetter videre. Hvilken fare er det som kommer nå? Se. Hvilken fare er det som dukker opp? Altså, jeg ser ikke for meg til det her som et veldig stort spill, fordi at det er jo... Bad, altså, det koster 140 kroner på Steam, så det er ikke akkurat det var sånn, synes jeg, men... Og her skjer det et eller annet. Her tror vi... Oi, faen. Bare... Nei, faen. Kødder du nå, eller? Jeg ble faktisk skutt. Ok. Da er jeg faktisk død for første gang i spillet så langt. Jeg tror vi bare skal løpe og fortsette. Jeg tror ikke vi skal stoppe. For da tror jeg vi blir besta. Løp! Nei. Han dør. Beklageligvis. Ok, vi prøver igjen.
Vi prøver igjen. Det var litt artigere å spille her, men jeg må finne seg hvor den overlever i hele tatt. Det var ikke så lett. Se ned der. Og så rett under. Sånn. For da finner ikke han den kallen der med heller. Sånn. Han er liksom alltid i livsfare, merker jeg. Det er det som du kommer alltid gjennom ufordringen man må gjøre for å unngå å dø. Så det synes jeg er litt kult. Oi. Dette her er ikke kult. Her er det noen som helt tydelig kan finne på å finne. Det er ikke helt bra, altså. Så, vi får se da hvordan det her går. Trøver det? Ja, det trøver jeg. Vi prøver. Bare løp. Løp! Du har ikke sett meg. No! Han drukte meg faktisk. Han har ikke gjort noe motstand da. Herregud, det er brutalt. Åja, ja, selvfølgelig. Jeg må jo hoppe over den der trestuggen. Herregud, det er brutale det spillet, altså, de drukner og dreper deg på den måten det kan gjøres på. Så når vi ser det sluppet, der er den, sånn. Sorry folkens, men jeg ble distrahert av at jeg hadde glemt at jeg hadde satt alarm på telefonen min, så den gikk jo nå. Litt flaut. Men vi prøver igjen. Se, hvor er den stalken? Der er den. Sånn, vi hopper over der. Og bare løp, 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 løp. Hvordan kommer vi oss unna til her da? Er det egentlig mulig? Sånn. Der kommer det, og så må vi løpe videre, ja. Det er riktig, riktig. Så jeg må ikke stoppe opp, liksom. Greit, greit. Da bare løper vi, og så ned. Du kommer ikke ned der. Du prøver å skyte meg. Du treffer ikke. Ja, vi kommer oss unna. Da er det bare å fortsette å løpe. Bare løp. Løp som ville faen. Her holder du for ulver etter deg. Oi, oi, oi. Å, herregud! Ok, her har vi flere som driver og leiter etter meg. Ok, ok. Ok. Nei, jeg tror vi må under vann. For å komme oss unna de der. Så går vi opp inn her nå. Han drukner nesten ut. Det er utrolig pent laget, det er, grafikkene er helt fantastisk. Altså at Level Up ga dette her spillet full skryt, det støtter jeg 100%. Det spillet her er dritkult. Så vi beveger oss oppover. Det er litt sånn småskummelt å spille da, men det er liksom du vet aldri hva som kommer. Og så må vi over veien, vi hopper ned, antakelig ut jævla veien. Hva er det vi kommer til nå? Noe vannpitt. Og vi har en jungel av en noe sånne plantegreier opplegg. Her var det sånne, eller plantegreier, det var en maisåker dette her, tror jeg. Det ser i hvert fall veldig sånn ut. Du kommer helt annet bak meg. Noe mus-lignende greier. Hva er dette for noen dyr? Er de farlige? Er det kyllinger, eller?
Det er faktisk kyllinger. Ja, de gjør vel ikke rare skaden. Men jeg har en følelse på at de kan bli et problem. Men vi fortsetter bare videre. Ser er litt oppmerksom på om det er noen fiender i nærheten og sånne ting. Herregud, det lyset liker jeg ikke. Det lyset er skummelt her i det spillet, altså. Ok, hva er det vi har rundt her? Nå må vi hoppe opp her til løs. Klatrer vi opp. Så må vi svinge oss litt. Og så der. Ok, vi er inne i en eller annen bygning. Her har vi antagelig en liten ny quest som vi må regne ut. Ok, prøv å holde den. Hva skjer? Ingenting skjer. Absolutt ingenting. Ok, den der må jeg sikkert gjøre litt av meg. Der, ja. Sånn, da fikk vi den igjen. Ok, da vi prøver å gå tilbake. Nå kan vi sikkert trykke på den spaken. Hva nå enn den gjør. Ok, hva skulle dette hjelpe for? Jo, nå tror jeg jeg skjønner litt her. Skal vi se. Jeg tror vi må gå litt tilbake. Vi har sikkert en sånn der greie med noe høy her borte et sted. Og så må jeg sikkert løfte, ta bort den greia til dere. Så går vi ut. Og ute så... Du kødder om de kyllingene der, så ikke i den maskinen vel? Det er brutalt. Det er veldig, veldig brutalt. Men jeg har nok en følelse på at jeg må lokke de kyllingene inn, altså. Vi får prøve det. Det er det helt at komme på tankene om å gjøre det. Det er jo helt sjukt. Det er helt drøyt. Hvis det er tilfelle nå. Vi må helt bort hit da, faktisk. Og så må vi bare løpe så faen over hit nå. Nei, det funker ikke. Fordi jeg prøver liksom å få de kyllingene til å bli der. Men de rekker å komme fram før jeg vet at det var greit det. Så det der kan umulig være løsningen. Så det må finnes en annen løsning for det der. Hvorfor er det så mange døde kuer der? Ok, jeg tror ikke dette er noen løsning. Ok, jeg føler meg litt lost in space her akkurat nå. Jeg kanskje ikke skal opp faktisk og se om det var noe der jeg kanskje ikke hadde greid å overse. Det kan også være. Her er det absolutt ingenting. Så den teorien var det bare å trykke. Prøver å gå bort hit en tur og se om det er noe her som kan hjelpe deg. Se. Fordi den der høye tingen der, den må vel jeg ha med, tror jeg. Der. Fordi jeg ser den avsugeren der, den skal man gjøre klart med. Problemet er at jeg skjønner ikke helt hva. For det er vel en grunn til at de kyllingene er der. Er det ikke det? Skal vi se. Hva er det for
kan jeg ikke ta i denne kakeleggeren her. Er det bare jeg som er dum her, eller hva er greia liksom? Men folk, jeg tenker det at svaret på denne gåten her, det får vi forhåpentligvis få svar på i neste episode. Så... ja, trykk på like, og ikke glem å abonner, og så ses vi i neste episode. Ha det bra.